Kjære landsmøte i Norges Parkinsonforbund, jeg vil gjerne få lov å sende dere en hilsen på vegne av SV og ønske lykke til med landsmøtet. Det blir bra å ha landsmøte nå når vi samtidig kan gratulere dere med å ha fått gjennomslag for Parkinson-nett som dere har jobbet lenge for. Det er ufattelig viktig med sterke organisasjoner som kan bli hørt og få gjennomslag hos myndighetene. Vi står sammen med dere i kravene om det neste som dere ønsker å få på plass. Bedre tilgang på fysioterapeut med kompetanse på Parkinson. Bedre hjelp fra nevrologer med kompetanse på Parkinson. Vi støtter dere i kampen for at folk med Parkinson må kunne velge de som har kompetansen som gjør at deres medlemmer kan få hjelp. Jeg ønsker dere masse lykke til med landsmøtet. Vi ser frem til å jobbe sammen med dere i Parkinsonforbundet også i fremtiden.